søker til så for mye bensin, men jeg ønsker det. Har du hatt inn den shopperen ditt da? Ja, ja. Men jeg bruker ikke den helt ute. Ja. Og noen ganger på mindre. Ja, den er litt tung. Første gang, da stod den i tre deler og ble sortringsrommet, vet du. Så lå vi sånn med den. Der var den. Der.
Å nei. Det er som er så jævlig dumt.